Sonum, det är sonum. Tell me how deep might these seas be? On seashells of promise, I'm frozen this moment. From the 3 all 50s.
kjære kære. Folk på myrene her. Det var det tidspunkt for. Og det rekkeskytteren. Og det rekkeskytteren. Det det Egil på to knutaket. Hæ? Tok du pysene dine? Hva er det? Han flyr ikke mer nå da, vet du. He? Han flyr ikke mer nå. Ja, vi får ta en liten tur. Hva synes du om Haraldsmjørn? Trenger du bæsje, vi? Ja. Sånn.